K2 Reverb, det er juniorstøvelen i Flex-serien vår. Her har du en støvel med mange av de samme egenskapene som seniorstøvelene, men med et lavere skaft og en mykere flex. Her har du en flex-tunge på 70 med en progressiv flex, altså en flex som fungerer på samme måte som pekefingeren vår. Du har utskiftbare spenner og deler, som gjør at dette er en støvel som er perfekt for røff parkbruk og som tåler det aller meste. Evolver, det er støvelen for juniorer som ønsker å dra på.